Høyre mener statsbudsjettet for neste år kan være gått ut på dato allerede. Og det før det i det hele tatt er vedtatt i Stortinget. Nå krever de at regjeringen legger fram duggfriske justeringer av forventet prisvekst og antall asylsøkere fra Ukraina. Et ansvarlig og trygt budsjett som vi la fram før jul, som vi fikk flertall for i Stortinget, som la opp en viss aktivitet i politiet, sykehus, skolene, sånn skulle Norge drives. Og så ser vi at for grunn av den uroen så er prisveksten høyere enn det man la til grunn når man lagde budsjettet. Og hvis man ikke da justerer, så vil det bli mindre aktivitet i politiet. Og så videre. Her hørte vi finansminister Trygve Slagsvold Vedum her 3. februar i år, da prisveksten hadde blitt mye høyere enn det regjeringen hadde forutsatt i budsjettet. Og som kjent skapte ganske mye problemer ute i de ulike etatene som skal drive Norge. Tina Bru, andre nestleder i Høyre og finanspolitisk talsperson. Velkommen. Takk. Du frykter en gjentagelse? Ja, jeg gjør det. Og det er særlig én X-faktor som er ganske viktig nå, og som vi egentlig hører fra regjeringen kommer til å bli en utfordring, men som vi ikke får ordentlige tall på til å kunne lage budsjett i Stortinget, og det er jo flyktninger. For vi vet at det kommer flere flyktninger enn det som ligger i det statsbudsjettet som ble lagt frem, altså anslaget på hvor mange. Tonje Brenna har jo vært ute og sagt at vi må bosette 37 000 rundt omkring i kommunene, og det som ligger i budsjettet er lavere enn det. Og det er snakk om betydelige pengesummer. De pengene må komme fra et sted. Og da er det bekymringsverdig at regjeringen ikke har lyst til å legge frem en tilleggsprop som kan vise det, vise den summen, vise hvordan man skal prioritere innenfor de pengene man har til rådighet. Og det er også viktig fordi at vi er nå i en situasjon hvor budsjettets impuls på økonomien har betydning. Vi står i en tid hvor renta økes. Vi forventer nå sannsynligvis en ny renteøkning i desember. Og dette betyr mye for folks hverdag nå. Man er bekymret for renta, og da må man sørge for at man har et ansvarlig budsjett, og da må man i det minste kunne vite hvor mye penger man må ha i det budsjettet. Altså, du ser, dere krever at regjeringen kommer tilbake med en proposisjon. Hva er det? Det er jo, altså den enkle måten å si det på er jo at, for å bruke et eksempel da, vi gjorde dette selv i 2015, når vi hadde flyktningekrise forrige gang. Da la vi frem et statsbudsjett på høsten, og når vi kom utover mot jul så så vi at her øker da anslaget på hvor mange flyktninger vi må bosette, så vi kom med en tilleggsprop, altså et nytt dokument da til Stortinget, som viste de beregningene, hvor mye det kostet, sånn at man kunne ta det inn i budsjettbehandlingen, og så oppdatere anslagene. Det er viktig for at budsjettet skal henge sammen. Og det gjorde vi da, for vi så at det var nødvendig. Det var 7 milliarder kroner, eller 9 milliarder kroner omtrent. Og så viste vi også hvordan vi skulle dekke inn de pengene. Blant annet så da gikk vi noe ned på skattelette, vi økte oljepengebruken bittelitt, og vi økte også ABE-kuttet for å vise hvordan man skulle finansiere da, de milliardene det kostet, og bosette de flyktningene som kom. Det har regjeringen anledning til å gjøre også nå. Og jeg synes det er rart at ikke de benytter seg av den anledningen, i hvert fall i all den tid de uttrykker bekymring, og sier helt tydelig at dette tallet her kommer til å øke ut fra det vi vet. Og i fjor så bommet de med hele 56 milliarder i statsbudsjettet. De måtte øke pengebruken betydelig når de kom til revidert, og dette gir en uforutsigbarhet som jeg ikke skjønner at regjeringen har lyst til å leve med. Eigil Knudsen, leder i finanskomiteen på Stortinget for Arbeiderpartiet. Her kom det en ganske stor tirade med mange ting dere skal ha bommet på, men først, det å komme med anslag for ukrainske flyktninger, hvor mye det vil koste? Vi hører Høyre sier at historien kan gjenta seg med å bomme i statsbudsjettet. Frykter du det samme? Ja, det er vanskelig å komme med anslag i statsbudsjettet som er så stort og har så mange forskjellige variabler. Og det viktigste når vi lager budsjettet nå i disse tidene, hvor mange er bekymret for egen økonomi, er jo å sikre at folk har en jobb å gå til, og at vi kan få se lavere prisvekst og etter hvert lavere renter også i Norge. Og så er jo det en stor krig på vårt eget kontinent som påvirker budsjettene i Norge enormt. Vi bruker altså over 40 milliarder kroner tilknyttet krigen i Ukraina i år og i neste år. Og bare på dette som går på mottak, bosetting og integrering, så er det over 30 milliarder inn i budsjettet for neste år. Så går anslag opp og ned, også etter at regjeringen har lagt frem budsjettet for Stortinget. Noen anslag på utgifter går opp, noen går ned, inntekter og utgifter svinger. Og det vil jo være veldig krevende hvis regjeringen kontinuerlig
mens Stortinget behandler budsjettet, skal oppdatere alle anslag. For det er jo sånn, hvis en hadde oppdatert alle anslag nå, så hadde noen gått opp og noen gått ned. Så derfor så tror jeg at Stortinget bør behandle budsjettet regjeringen har lagt fram. Det legger til rette for å trygge folks økonomi og landet i en urolig tid. Og hvis det blir behov for økte utgifter på enkelte poster, så kommer vi til å komme tilbake til det. Vi har verktøy for det. Revidert budsjett, som vi hørte i innledningen her, er en veldig god post for Stortinget å stoppe opp og eventuelt øke eller redusere bevilgninger. Synes du det fungerte veldig bra i år, altså med det budsjettet som ble lagt fram på samme tid i fjor? Altså prisveksten de siste par årene har jo vært i en ekstrem situasjon. Da Erna Solberg la fram sitt siste budsjett, så anslo den regjeringen at prisveksten i 2022 kom til å være 1,3%. Den endte på 5,8%. En enorm bom. Men det er jo våre beste fagfolk som sitter og har anslag på dette, akkurat som det var det også i 2023. Det er jo derfor bare noen måneder etterpå at regjeringen i februar meldte at den kom til å komme med ekstra bevilgninger i revidert for å gi trygghet for velferden, sånn at vi kan fortsette å ha en trygg og god velferdsstat i en veldig urolig tid hvor mange er bekymret. Så det å komme med oppdaterte anslag, altså justere budsjettet, nei. Det, per nå så er ikke det aktuelt. Altså, noen anslag kommer til å gå opp, og noen kommer til å gå ned. På prisvekst så ser anslagene ganske gode ut. Regjeringen anslår at prisveksten neste år er 3,8. SSB tror den er 4,0, så det er i det skiktet der. Og så kommer anslagene på flyktninger fra Ukraina til å variere gjennom året. De anslagene som ligger i budsjettet, det kan bli et høyere tall enn det, men det kan også bli et lavere tall. Den krigen er veldig uforutsigbar. Også flyktningstrømmene som følge av den krigen. Og regjeringen har jo sagt nå at vi må spisse introduksjonsprogrammet blant annet for å få flere av de som har kommet fra Ukraina ut i arbeid fortere enn det vi har klart så langt. Men altså, du sier dette endrer seg veldig, men hvis jeg leser fra budsjettet som dere la fram nå i begynnelsen av oktober, så der antar man, der i det at antakelsen er 20 000 ankomster neste år, er det som ligger til grunn. UDI har spådd mellom 20 og 50 i mellomalternativet. Så skriver dere i tillegg, ankomstene har økt betydelig etter at anslagene ble utarbeidet. Da ligger dere jo inne med anslag som er utdatert allerede, da. Altså, gjennom høsten har jo ankomstene økt veldig kraftig. Det har kommet over 1000 ukrainere til Norge per uke. Det er for øvrig mer enn Finland, Danmark og Sverige til sammen. Så det er jo også en sak i seg selv. Men at regjeringen jobber jo med ulike scenarioer, nesten uavhengig av hva tall som står i budsjettet, så jobber jo regjeringen med lavtallscenarioer, mellom- og høytallscenarioer. Og nå ligger det inne over 30 milliarder til å motta ukrainere neste år, men regjeringen er jo forberedt på alle typer scenarioer som følge av den krigen. Den er brutal, uforutsigbar. Og noe av hovedproblemet med flyktningssituasjonen og hvordan vi skal få til det på en god måte ute i norske kommuner, er jo ikke bare penger heller, det er kapasitet, ha nok helsepersonell, ha nok plasser på skolene og også ha nok boliger til de som kommer. Og det har kommunene sagt ganske tydelig fra, om vi kommer tilbake til det, Bru? Ja, altså jeg har sympati for det Eigil Knudsen sier om at det er, altså det å anslå prisvekst og inflasjon og alle disse tingene er jo ikke en eksakt vitenskap, så det har jeg mer forståelse for. Men det jeg ikke har så mye forståelse for er når vi har et statsbudsjett som ligger i bordet hvor det står at ankomstene er beregnet til å være 20 000, og så har vi Tonje Brenna som sitter i regjering som er ute og sier nei, kommuner, dere må bosette 37 000, det er det vi vet vi er nødt til å håndtere. Og det er ikke snakk om liksom noen 100 millioner som dette koster, det er snakk om milliarder. Og da kan jeg ikke forstå at ikke man har lyst til å komme da med et ordentlig anslag nå i forbindelse med budsjettbehandlingen, som i hvert fall sier hvor mye det kommer til å koste, så man kan ta inn det i ikke minst forhandlingene som regjeringspartiene nå skal ha med SV, så man vet noe om den totale pengebruken. Og grunnen til at jeg er bekymret for det er jo fordi at den totale pengebruken har ganske mye å si i den situasjonen vi står i norsk økonomi akkurat nå. Når regjeringen la frem sitt statsbudsjett, så sa de selv at dette er et nøytralt budsjett, altså det øker ikke presset på renta. Det har mange økonomer vært enige i. Men hvis vi nå ender opp med å bruke veldig mye mer penger da, enn det vi vet om per i dag, det som det ligger an til i budsjettet, enten fordi at man går inn i forhandlinger med SV og at de skal ha sine milliarder til sine satsinger,
og så er anslaget på flyktninger feil, og så ender man opp med å bruke veldig mye mer penger når man kommer ut i neste år, og med det da legger økt press på renta, som treffer rett inn i hverdagsøkonomien til familiene rundt omkring i hele landet nå, som sitter og er bekymret for hvordan de skal klare å betale sine regninger. Så spørsmålet mitt til Eirik Knudsen er jo egentlig jo sånn, hvor viktig da vil det være for Arbeiderpartiet i de forhandlingene de nå skal inn i med SV, og passe på at ikke pengebruken øker betraktelig for å unngå å legge det presset, og unngå at budsjettet går fra å være såkalt nøytralt til å bli ekspansivt. Og nå har vi jo sett SVs alternative budsjett. Det triller mye penger der, for å si det sånn. Så dette blir jo viktig og interessant å høre hva Arbeiderpartiet tenker om det. Knudsen. Ja, utgiftsveksten i dette budsjettet er jo underliggende mye lavere enn den var i alle normaler under Erna Solberg sin regjering, som er prioriterer i budsjettet og har levert et ansvarlig budsjett som er godt under handlingsregelen. Og så jobber jo med fra ulike scenarier på hvor mange som skal komme til Norge, men det ville jo vært veldig rart om en regjering nærmest skal kunne plukke hvilke utgifter som går opp og hva som går ned, og gi selektive anslag på det på slutten av året. Jeg mener at vi politikere må tvinge oss selv til å prioritere et helhetlig budsjett, som er det vi nå skal gjøre i Stortinget. Altså, utfordringen den gikk på at hvis man legger på mye penger i revidert budsjett nå, altså det forrige budsjettet når man gjorde det i mai, så gikk det for å være et budsjett som bremsa prisvekst og rentesetting til å bli et budsjett som ga gass og ga egentlig indikator mot høyere rentesetting. Det er ikke en bekymring at dere, hvis dere legger på, så blir dette budsjettet også noe som gjør det vanskeligere for folk. Det er jo hovedargumentet deres, at det skal bli mindre kostnad for folk fordi dere bruker mindre penger. Jeg er uenig i noen av premissene i spørsmålet ditt, men la det gå. Men altså, det kommer til å være utrolig viktig for oss at dette budsjettet som lander i Stortinget i desember kommer til å være ansvarlig. Vi har levert et budsjett som er godt under handlingsregelen, og det viktigste nå er å trygge folks økonomi. Da må vi være veldig ansvarlig i pengebruken. Vi må styrke folks økonomi, for eksempel med å kutte barnehageprisene kraftig fra neste år. Det har Høyre signalisert at de er imot. Og så vil jeg ta et siste poeng som jeg tror kanskje Høyre vil være enig i, at disse renteøkningene som har vært, er jo også veldig dyrt for norske bedrifter og arbeidsplasser, så at de skal være varsomme i budsjettet med å gjøre grep som enten direkte eller indirekte treffer bedriftene. Det kommer også Arbeiderpartiet og Senterpartiet til å være opptatt av at man skal være varsomme med nå for å holde ledigheten nede, trygge arbeidsplassene i veldig urolige tider, kommer til å være veldig viktig. Altså, nå er du veldig bekymret for renta, prispresset, vanlige folk. Hvordan ser vi det igjen når dere legger frem deres alternative budsjett? Blir det vesentlig mye mindre pengebruk enn det regjeringen har lagt frem her? Men det som er mitt hovedpoeng i denne diskusjonen vi har her i dag... Men det var et greit spørsmål. Ja, det er et greit spørsmål. Dere kommer til å se et gjenkjennelig Høyre når vi legger frem vårt alternativt budsjett. Det skal vi gjøre i løpet av november, og vi har helt klare prioriteringer der. Vi kommer til å satse på folks økonomi, altså privatøkonomien til familiene. Vi satser på trygghet og beredskap, og vi satser på å ha mer å leve av i fremtiden. Hvis du er bekymret, blir det vesentlig mye mindre pengebruk? Ja, men det viktigste med pengebruken er jo også hvordan du bruker pengene. Jeg har jo ikke kritisert regjeringen for å bruke, de bruker 410 oljemilliarder i dette statsbudsjettet. Jeg har ikke kritisert det her i dag, men jeg er bekymret for innretningen på pengene, og jeg er bekymret for den totale pengebruken, fordi vi ikke får nye tall som også gir oss da, Høyre i Stortinget, en anledning til å lage et realistisk budsjett. Jeg skulle ønske meg de tallene på flyktningankomster, sånn at vi kunne hatt det med når vi setter våre rammer for vårt budsjett. Vi har stilt spørsmål om det også, og vi får ikke svar på det. Så jeg må jo ta utgangspunkt i det som ligger fra regjeringen, men det er ikke noe mål for oss å øke pengebruken. Tvert om, og de pengene vi bruker kommer vi til å bruke på en annen måte enn det regjeringen gjør. For eksempel så er vi opptatt av å ikke øke skattene for næringslivet, men ta de ned, sånn at vi har et mer levedyktig næringsliv, og at vi også har en velferd i fremtiden, og ikke bare i dag. Og det er jo her min bekymring også er med de forhandlingene som Arbeiderpartiet skal inn med SV om nå. Når vi har sett SVs alternativt budsjett, deres løsning her er å øke skattene massivt for å få mer penger å bruke på det de er for. Og nå sier jeg Knudsen at det har de ikke tenkt å gjøre. Ja, da står man igjen med oljepenger å finansiere dette forliket med. Og da er vi igjen tilbake til... Da må du få svaret til slutt. Altså, øker det presset på økonomien? Ja, men forhandlingen med SV, det er økt rentepress nå. Hvordan går dere inn i de forhandlingene i forhold til å øke pengebruk? Ja, vi kommer til å være veldig opptatt av at budsjettet skal være ansvarlig, at det skal være godt under handlingsreglene. Det viktigste med budsjettet er å trygge økonomien til folk. Det gjør vi med å ha et ansvarlig budsjett og trygge økonomien, blant annet til barnefamilier, gjennom å kutte barnehageprisene. Så vi kommer til å gå inn i budsjettforhandlingene med mål om at det skal bli et godt og trygt og ansvarlig budsjett til slutt.
Da satser vi på det, Egil Knudsen. Takk for at du kom. Takk til Tina Bru, som snart skal høre partilederen sin si noen velvalgte ord til Høyre-toppene. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Trond Lydersen.